Anvendt statistikk. Vi skal i denne videoen her se på kapittel 10 og regresjonsanalyse. Og spesielt skal vi se på dette med teoretisk modell kontra estimert modell, og vi skal også se på residual og det vi kaller SSE, sum square error. Så når det gjelder lineær regresjonsanalyse, så ser vi på det vi kaller teoretisk modell, og vi har det vi kaller estimert modell. Så vi skal skille litt på de to begrepene i denne videoen her. Teoretisk modell kontra estimert modell. Når vi har den teoretiske modellen, så er det den virkelige sammenhengen mellom variablene. Og når vi ser på lineær regresjonsanalyse, så kan vi skrive det på formen y er lik ax pluss b pluss en eller annen error da, som er avviket fra den rette linja, men på en sånn måte at det blir eksakt. Det er altså 1 her, er da avvike, eller er da kan stå for error, om du vil. Så det er da den teoretiske modellen som er på den ene siden. Den estimerte modellen, så har vi at A og B er ukjent. Så de A'en og B'en her nå, de skal da estimeres ut fra et datasett, altså estimeres ut fra observasjoner. Og da ser vi at vi har par av tall her, x1 og y1, x2 og y2 og xn til yn. Så vi har et datasett av observasjoner. Utifra disse datasettene her for observasjoner, så kan vi da estimere det vi kaller A, og når vi har et estimat for A, så kaller vi det A-hatt. Så legg merke til den hatten der nå. Det er da til forskjell på den nakne A-en som er der. A-hatt og B-hatt. Så med den hatten der, som vi har altså både her og der, så indikerer vi at vi har estimater. Så sånne små notasjonsmessige forskjeller er faktisk viktige for å skille mellom den ene modellen, den teoretiske, og den andre modellen, den estimerte modellen. Og når det gjelder regresjonslinja, så er det da den estimerte y-en, y-hatt, til motsetning til den nakne hatten her, så legg merke til den detaljen der at hatt har noe med estimat å gjøre, og da er den estimerte verdien for A basert på observasjonene, og den estimerte verdien for B basert på observasjonene. Så A-hatt og B-hatt, det er da den verdien av A og B som er slik at det passer best med datasettet. Og hva som passer best med datasettet, det skal vi komme tilbake til. Og for å finne ut finne hva som passer best, så må vi også definere oss det vi da kaller residual og SSE, så er det det skal vi da se på i de neste slidene nå. Så vi er nødt til å ha de definisjonene for å da senere komme frem til det vi mener med passer best, altså en linje som passer best med datasettet. Så residual og SSE, la oss se litt nærmere på det. Vi har da observasjoner x og y her nå, og så plotter vi dem slik at vi har da skriv inn de fem verdiene vi har her nå, og da tar vi da og trekker bare en rett linje her, som ikke nødvendigvis er den som passer best, og vi bare trekker en vilkårlig linje, og sier det at, og så skal vi finne, justere til den linja, slik at den passer best med disse punktene her nå. Og da ser vi at da får vi, i forhold til den linja vi har nå, så har vi en error igjen her, som vi da avviker fra linja vår, til det faktiske punktet, og avvike da, mellom disse her. Så noen avviker stor, noen avviker mindre. Så det er det som er poenget her nå, at vi har EA, altså error. Så de grønne punktene, altså de der, altså da burde jeg kanskje ha de grønne her da, de grønne punktene der, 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 der og der, det er da våre fem observasjonspunkter som vi har. Den grønne linja, det er da en linje som er linje da, som vi skal finne den som passer best, men akkurat den her er den som ikke passer best, men vi skal justere til slik at errorene her blir minst mulig. Det skal vi komme tilbake til ganske snart. Så her har vi da bare en foreløpig linje, og det er den i hvert fall god nok til å si da at det er en eller annen error her på hver av disse punktene i forhold til den linja vi har trukket. Så
blå linjene her, altså denne og denne og denne, det er da forskjellen mellom observerte verdiene, de faktisk observerte verdiene, og den rette linjen som vi har da trukket. Så residualet er da, eller forskjellen eller avviket, er da det vi kaller EI, er da den faktiske observerte verdien minus estimatet vi har hatt. Hatt er lik estimat. Og det her er da vår estimerte linje da i denne sammenheng. Og da ser vi at hver av E-ene kan enten være positiv, negativ eller null. Den er null hvis den faktisk ligger akkurat på da, for det kan jo skje. Og her ser vi da at noe er positivt og noe er negativt. Altså noe ligger over linja og noe ligger under linja. Så den erroren her kan både være positiv eller negativ. Så EI her, det er da avvik mellom estimert linje og observerte verdier, eller omvendt, det er vel avviket mellom observert verdi og estimert linje, sånn som dette der. Den forskjellen der, det er det vi kaller da residualet, eller bare error da, og vi kan huske på det som error. Så EI da er residual nummer I, og vi ser at vi da nummererer dem fra 1 til 5 da i dette tilfellet, siden vi har 5 observasjonspunkter. Så la oss da bare ha en litt mer formell definisjon av det vi kaller SSE. Så da har vi kommet hit og ser på SSE. Da har vi igjen da generelt et datasett, eller observasjoner. Og vi har da noe som heter sum squared error, det er det den SSE-en står for. Som altså, SSE er lik. Da tar vi og summerer over alle den erroren her nå, altså den observerte minus den estimerte i andre. Så sum squared, det kommer da av i andre her nå, fordi at vi ønsker å summere opp feilen slik at den akkumulerer seg. Ikke slik at noen feil er pluss og noen er minus, og så kan det hende at de opphever hverandre. Så det er ikke et godt mål for error da. Derfor så vil vi å ha opphøyd i andre. Så dette her er ganske likt da variansen som vi har, empiriske variansen som vi har definert tidligere. Men her sammenligner vi altså i dette tilfellet med den blå størrelsen her, så vi sammenligner da med den estimerte størrelsen. Altså, hvor de involverte størrelsene er den blå, ja, må jeg velge den blå da. Den blå her, det er da den estimerte eller prediksjonen for YI. Altså her er da hatt, som er da estimat, som er da prediksjon. Og den grønne her, som er altså den her, det er de faktiske observasjonene, eller data nummer i da, fra 1 til n da, generelt. Så vi kan også skrive det på en litt kompakt form da, siden det der er residualet, altså den karen der, er da det vi kaller EI. Derfor så kan vi da også skrive den karen her på en litt sånn mer kompakt form, sånn som dette her. Det er da bare et snakk om smak og behag. Men da ser vi at vi tar bare error opphøyd i andre, og summerer opp alle feilene over alle de n observasjonspunkter som vi har. Så regresjonslinje. Det er da en linje som er da med hatta på, sånn som dette her. Og det er den som inngår her nå. Den skulle vi kanskje hatt i blå da. Så den her, det er da den som skal inn hit nå. Og det er den vi sammenligner med her. Så erroren her er da i forhold til den regresjonslinja som vi har. Altså den estimatlinja som vi har. Og den estimatlinja, den kaller da en regresjonslinje. Og siden regresjonslinja da er bare estimat basert på de aktuelle observasjonene, så er det da disse hattene da som inngår i regresjonslinja. Det er da typisk notasjon i den sammenheng. Så A-hatt og B-hatt er da estimatene som passer best med observasjonene, og vi skal straks komme tilbake til hva som passer best til observasjonene. Det skal vi ha en egen video på. Vi kan bare si at det er det som gir minst SSE. Minst mulig feil. Minst mulig akkumulert feil. Så det har vi en egen video for i forbindelse med regresjonslinja. Men før vi kommer dit nå, så må vi som sagt ha noe maskineri. Vi må ha definisjoner av SSE før vi å ha det teoretiske minimumet av maskineri, før vi kan gå i gang og faktisk finne en formel for de A-ene og B-ene
som vi skal gjøre i en senere video. Så la oss da oppsummere denne videoen her om lineær regresjon, der vi på den ene siden har sett på en teoretisk modell, og på den andre siden en estimert modell. Når det gjelder den teoretiske, som er uten hatta, som er naken Y, naken A og naken B om du vil, det er da ei, hvis vi har da en linje som kan skrives på denne formen her, der I er den erroren som skal til for at det her stemmer. Og slik at det her kan vi se på som en eksakt, men det her er bare teori. I praksis så har vi da et estimat for den linjen der nå. Og da ser vi at vi har så hattene her nå, så vi har et estimat for A-en, vi har et estimat for B-en, og dermed også et estimat for Y-en. Og da har vi også definert en størrelse som vi kaller da sum square error, som var gitt ved den her. Og ved hjelp av denne, så skal vi da i en senere video komme frem til regresjonslinjen.